Men var det for, var når krasja bilen for fjerde gang at nå skjønte jeg det, vet du hva, jeg dame, ja. Nei. Nei. Det var ikke da, jeg må jo være dame, faen, krasja, dratta det skil, dratta sidespeilet fire ganger på en uke nå. Ja! Oi, nei. Nå har du sett de filmene da. Når du sitter fast, så bare... Nei, gulig! Sverre! Sverre! Nei! Sverre! Surfing. Har dere noen sommertips, dere? Det er interessant.